Jeg kommer fra Aske utenfor Bergen, og det er tre viktige øyer utenfor Bergen. Den største heter England, men den du kommer til først heter Askøy. Mellom der ligger det noen holmer som de kaller for Sotra. Jeg skal da fortelle om noen erfaringer vi har gjort oss. Jeg har vært heldig å få jobbe med å bygge opp et miljø i Sykehuspartner, som er et helseforetak i Sør-Øst, som har arbeidet med ventelister og ventetider nå siden høsten 2013, og vi har lært mye. Vi blir litt uvel når vi ser hva vi trodde vi kunne for et år siden, og hva vi kan i dag. Så om et år så er jeg antagelig flau for det jeg sier i dag, da, men vi får nå se. Jeg skal da snakke om flaskehalser, og vår teknikk er å dele problemet opp i små biter, og det skal jeg prøve å få belyst underveis. Men vårt primære mål er jo bedre ressursutnyttelse i poliklinikkene, for vi tror at det er det som må til på lang sikt, og så skal jeg da fortelle litt om det. Jeg må innledningsvis bruke et par minutter på å snakke om hva vi jobber med, hvorfor og hvordan. Så vil jeg komme med noen perspektiv, og så vil jeg, ja, jeg ser at jeg kommer bort i den. Og så vil jeg da gå inn i nerdenes verden og fortelle litt mer sånn detaljert hva vi jobber med. Jeg snakker litt fortere i ett minutt da. Vårt oppdrag er å bidra til at Helse Sør-Øst når 65 dagers ventetid, gjennomsnittlig ventetid for alle pasientene sine, og det har vi en ambisjon om å komme veldig nært i løpet av 2015, når vi kommer helt i mål, vet vi ikke. Vår viktigste oppdrag da er å få frem at vi kommer ikke inn og skal presse folk til å jobbe tøffere. For det møter vi ofte, og ja, så nå skal vi løpe fortere enn vi gjør. Og det er noen som løper fortere ut, og det er noen som er sliten med god grunn. Og så er det noen som er sliten uten å ha særlig god grunn. Og så er det noen som burde vært sliten. Men altså, dette er da ikke vår måte å jobbe på. Og her skal jeg forklare hvorfor. I 2007 så sto det i Dagbladet at en av fire er utmattet av jobben. Og alt som står i Dagbladet er sant, så dette er nok virkeligheten. Og i 2010 så sto det at en av tre er utslitt av jobben. Og da er det enkelt regnestykke å si at i 2021 så er alle utslitt av jobben. Og vi skal ikke ha det ryktet at vi sliter ut folk i helsevesenet, så det er ikke vårt mantra. Det er jo litt pussig da at i et samfunn hvor vi får stadig større fleksibilitet og frihetsgrader, så opplever vi dette. Men vi prøver da å bygge en positiv kultur og positiv holdning for at det ikke er sånn vi skal jobbe. Det er også slik at ventelister og ventetid er ikke noe Helse Sør-Øst-problem. Her ser dere Helse Sør-Øst hvordan de får fra 2013. Bit for bit har klart å komme seg ned, og de treier best, og de skal bli best. Advarsel til de andre, men vi har tenkt å jobbe slik at Helse Sør-Øst skal ha lavest på regionalt nivå. Og her kan jeg se hva som har skjedd i siste året. Det er altså 9 foretak som har redusert sine snittventetid på institusjonsnivå fra 2013 til 2014. Men det er altså 9 som har økt fra 2014 til 2015. Det er jo en utfordring når vi hele tiden har vist at målet er 65 dager. Og per dags dato er det bare 4 helseforetak som tilfredsstiller 65 dagers ventetid. Da skal man være litt tålmodig som helseminister og ansvarlig i dette systemet her. Det går an å regne ut at i 2033 med nåværende tempo når vi 65 dager. Her er plukket ut da 113 fagområder og avdelinger på nasjonalplan som har økt sitt problem fra 2013 til 2015. Og så har jeg tenkt, hva skjer hvis de gjør akkurat det samme fra 2015 til 2017? Nå skal vi ikke forstyrre dem, nå skal de få jobbe som før. Og her ser dere antall ventende. Dette er en avdeling som har 290 dagers ventetid for 3000 pasienter. Her er en som har 300 dagers ventetid for, og så videre. Så ser vi hva som skjer hvis vi nå ikke går inn og forstyrrer de. Og så er det spørsmålet om helseministeren ser en klar retning på denne utviklingen. Er han nå trygg på at i 2017 så er vi i boks med 65 dager? Det er ikke vi helt sikre på da. Og vi ser at det er noen som går definitivt i gal retning, og så er det noen som går litt i riktig retning, men dette er et krevende bilde, og det har vi tenkt å påvirke. En av de tingene vi er veldig opptatt av, her ser dere altså, dette er reelle tall fra en avdeling som har 65 dagers ventetid nå, men dere ser at det er ganske mange som venter lenge. Og så tror vi at det er ferdig med å gå ut på dato. Vi har ikke tro på at Norges befolkning godtar å vente i ett år på et eller annet samme helse å gjøre i 2020. Jeg har 2 gutter hjemme på 7 og 9, og den ene ødela iPaden sin. Hvis jeg skulle sagt at vi får ny i november, så hadde jeg vært en drittfar. Hvis ikke jeg var på Elkjøp før de stengte klokken 20, så hadde ikke jeg vært her i dag, det kan jeg love dere. Så det skal vi også gjøre noe med.
Og det er jo dette once in a lifetime at vi har det gode alibi om at ventetiden er så lang at det må gjøres noe, folkens. Men det eneste som løser dette på lang tid, det er jo bedre ressursutnyttelsen, og det er mulig, og det skal jeg da vise om et øyeblikk. Jeg skal nå komme med tre sterke inntrykk. Det blir litt fragmentert dette her, men jeg pleier vanligvis å holde på i 2 timer. Jeg skal klare meg med 20 minutter i dag. Det ene er som er imponerende at man vet stort sett ikke hva man har eller trenger av kapasitet. Vi har nå vært inne på 14 avdelinger. Ingen kan fortelle meg hvor mange konsultasjoner må du gjøre i uken for å være i steady state. Det er en utfordring. For en måned siden så var vi et sted, og vi er helt ute på poliklinikken, så sitter vi der, og de har 10 måneders ventetid på en prosedyre, så sier jeg, er vi enige om at de skal lage en måneds ventetid før jul? Ja, da må jeg ha mer ressurser. Ja, sier jeg, dere må ha mer ressurser. Hva trenger dere? Ja, hva tenker du på da? Ja, er det leger, eller sykepleier, eller rom, eller utstyr? Så altså, man har det inntrykk av at mer ressurser må gjøre, men hva er det? Og det har man jo ikke analysert. Og vi plukker dette ned til minste detalj og dokumenterer alt vi gjør. For husk, folkens, dette er miljøer som aldri gjør noe uten å vite hvorfor de gjør det, og hvordan de skal måle i morgen at det de gjorde i dag var riktig aksjon. Så vi har et tall bak alt vi gjør. Ja, den gikk litt for fort, vi skal bare si en ting til. Det andre er jo at det er en utrolig lite dialog mellom involverte profesjonsgrupper. Leger, sykepleiere og merkantilt, de har all for liten kontakt i det daglige. Sånn generelt, og i hvert fall der hvor vi har vært inne. Og det siste budskapet her som jeg aldri hadde drømt om kunne være tilfelle, en katastrofal reduksjon av merkantile ressurser. Det går igjen alle steder, og det resulterer i at legene blir sekretær, og spesialsykepleier blir sekretær. Det må vi gjøre noe med, folkens. Sånn kan vi altså ikke fortsette. Og merkantile er halvparten av forklaringen på alle de problemene vi jobber med nå, og det er vi tydelige på. Og det ene er at de er helt på grensen til og har nok ressurser, så det er høy sykemeldingsfrekvens, for de blir ikke involvert, de får ikke se de gode resultatene, de er ikke med på laget. De må involvere seg, de må skryte når de gjør noe bra, de må også være en bit av teamet, ellers så kommer vi ikke i mål på dette. Vi må tenke nytt, og her ser dere det at i mange år så har vi gått trinn for trinn for trinn for trinn for trinn for trinn, og vi kommer ikke av flekken, ser dere det? Og vi må altså tenke fra vertikale baronier til horisontale miljøer. Vi må slutte å tenke legegruppe, sykepleiergruppe. Vi må jobbe på tvers. Dette er de mest ambisjøse miljøene man har i norsk arbeidsliv. De vil være best på fag, de vil levere den nyeste behandlingen, de er opptatt av kvalitet, men de har ingen ambisjoner om å levere tjenesten kjapt. Og det er slik at et sykehus, en avdeling som har hatt 150 dagers ventetid i 4 år, konstant tilflyttet pasient, konstant ressurs, da er 150 dager et perfekt resultat av hvordan de gjør det i dag, og de har perfekt kapasitet. Da kan vi altså komme ned på 30 dager hvis vi gjør det litt annerledes. Det er vår påstand. Jeg har da hørt at noen sier, ja, du glemmer at vi er et universitetssykehus, og da fullfører jeg setningen med å si at ja, vi er et universitetssykehus og bruker 3 uker på å lese henvisningen, og 3 måneder på å sende brev, og 1 år på å komme i gang. Er det kult? Nei, det gjør vi noe med. Altså, kulturbygging er viktig her. Det har jo litt med ledelse å gjøre, kanskje, hva vet jeg. Alle må delta, og en ting til. Ukentlig evaluering av det vi gjør, og det er vi opptatt av. Vi måler avdelingen hver eneste uke, forteller de hva de gjorde i forrige uke. Det holdt vi på med et år, til vi skjønte at det er jo feil. Nå har vi begynt å interessere oss for hva dere har planlagt i neste uke, da. For de gjør nemlig alt de har planlagt. Så det er ikke late leger som ikke gjør jobben sin, som gjør at vi ikke utnytter ressurser godt, men det er at ingen har planlagt hva de skal gjøre neste uke, som vi skal vise noen bilder på. Dette er 3 viktige momenter. Og så registrerer vi at vi har fantastisk mange som driver best i verden. Vi har verdens beste fagfolk i denne sektoren. Vi er på topp i nye teknikker og ny behandling. Og vi har også noen som driver ultraeffektivt. Vi har noen av de mest effektive avdelingene i verden. Og da burde vi vise de frem, for dette er nemlig godt, dette miljøet som liker å ape og kopiere og være like god som alle andre. Vis frem de gode prestasjonene her, det tror jeg er veldig viktig. Nå skal jeg gå inn i denne nerdeverdenen og vise noen av de bildene vi jobber med. Dette er en vanlig teknikk vi gjør. Vi begynner med henvisning fra fastlegen, og så beskriver vi da hvilke prosedyrer pasienten skal gjennom, deler det opp i småbitter, og så har vi en samling, mange av dere har vært med på slike samlinger, så får sykepleierne lov å beskrive plunder og heft sett med sykepleierøyne, sekretærene med sekretærøyne og legene med legeøyne, og så er alltid forklaringen i en av de andre sløyfene. Og de har aldri snakket sammen før, og alle har sagt så flott at vi endelig snakket sammen om dette her. Og jeg har hørt altså seksjonsoverlegen si, er det sånn vi gjør det? Ja, det er sånn vi gjør. Ja, da har ikke vi kontroll da. Nei, vi har ikke kontroll.
Og da må man jo begynne å snakke om det og sette det på dagsorden, og så må lederen følge det opp. Og dette gjør jo alle konsulentvirksomheter også, men vi er brutale på oppfølgingen. Vi begynner uken etterpå å følge opp. Nå skal jeg vise hvordan vi tenker dette bit for bit. Det første vi begynner med, det er jo hvilken kapasitet har dere. Og det er fire viktige faktorer som alle ser med en gang. Det er personell, og noen steder har vi dokumentert at her mangler det en lege. Hvis du skal gjøre X-1000 ultralyd og sykkeltester og alt mulig per år, så kan du regne ut hvor mange minutter legearbeidskraft du har, og mangler det et legeårsverk, så legger vi den dokumentasjonen på bordet og sier «fix it» opp i systemet. Men vi begynner aldri der. Utstyr. Det kan jo hende at det mangler det, men hvor godt utnytter de utstyret? Jeg skal vise et bilde på det. Rom, og ikke minst pasienten. Hvis du har 7% av pasientene som ikke dukker opp, så er det faktisk en kapasitetslekkasje uten sidestykke. Den viktigste flaskehalsen, det er organiseringen. De fleste flaskehalsene vi oppdager, det er for at vi gjør ting litt feil. For sånn har vi alltid gjort det. Kapasitetsberegning, det er det altså ingen som har gjort, og vi gjør, det er det første vi gjør. Her ser dere da en avdeling, og dette er reelle tall for en avdeling. Hvor mange henvisninger de har, det er nyhenvist, hvor mange henvisninger de har gjennom året, min fastlegende tar sommerferie de også, så ser vi jo hvor mye må dere, hvor stor kontrollrate har dere i populasjonen deres, for det er jo viktig. Det har man heller ikke tall på. Vi vil ha tall på det. Er det 50 i uken? Er det 72 i uken? Det tallet må vi ha. Og da kommer vi jo frem til en totalkapasitet. Så mange må de gjøre hver uke for å være i steady state. Og så har de gjort så mye. Og så regner vi ut at det er 11% for lavt. Hva gjør vi for å heve kapasiteten med 11%? Så vi i steady state, da tar vi i hvert fall fra dag av og fremover, tar vi det vi har behov for. Ja, det er ikke lett. Nei. Men her ser vi hvordan det drives. Dette er alle mandager på denne poliklinikken, hvor vi ser at antall, og det er tatt ut annen påskedag, annen juledag og 17. mai og alt sånt. Her ser vi at det er 100% forskjell på hva man gjør på de ulike ukedagene. Det er jo litt krevende. Og så regner vi ut at hvis ingen dager hadde vært ut i snitt, som vi tror er en sånn noenlunde veiledende standard, så kunne man ha gjort 23% mer. Hvis vi arresterer alle disse dagene her hvor det er tomt, og vi lurer på hvorfor var det tomt, jo, vi hadde ikke planlagt for det. Og så må vi få vekk disse dagene her, for disse husker de godt, ingen dager over kapasitet. Dette er jo dager som gjør at de får følelsen av at vi har for lite ressurser. Kaos. Denne avdelingen her har 102 konsultasjoner per uke i kapasitet, og så er de oppe i 130. Sånn skal det ikke være. Her har vi et annet eksempel. Vi mangler skop. Det ble jo spesielt et tema i høst når man skulle lage kreftpakker og sånn. Vi mangler koloskop. Ja, fint det. Det er sånn vi gjør det i snitt. Ja, om fredagen har vi jo avspasering, så sier jeg, ja, det løser du ikke med kjøpe flere koloskop. Og så er det sånn at her har vi i hvert fall kaos på skopistuen. Så hvordan planlegger vi dette litt annerledes? Det tar vi tak i. Så begynner vi bit for bit. Og så denne her variasjonen som jeg viste, den skyldes nok i stor grad dette. Nå står jeg i uke 0, og så ser jeg hvor stor del av kapasiteten har de planlagt for neste uke, og det har de fleste steder ligget på mellom 85 og 90%. 2 uker frem så har de bare planlagt under 50% av kapasiteten, og 3 uker frem har de blitt planlagt 30% av kapasiteten. Det er et kult bilde, folkens. Vårt mål er at det skal være slik. Denne avdelingen, dette er en idealavdeling med 42 dagers ventetid. Da skal det være fullt. Det skal være litt plass på slutten av de 6 ukenes ventetid, så du kan ta noen som haster. Og hva er dette? Jo, dette er jo alle kontrollene. Og de skal også være booket. En 6-måneders kontroll skal stå her 26 uker frem. Og da prøver vi å få til, kan vi klare å gi teamet i første brev til pasienten? Sånn at du ikke får et brev vi har sett på søknaden, du har rett til behandling, vi skal komme tilbake til saken. Kan de få teamet med en gang? Og nå gruer man seg jo veldig for at det gjelder fra 1.9. Så har jeg sagt, kanskje vi bare begynner med det. Kanskje vi vet at det gjelder fra 6.5, så kan du grue deg til 7.5 og begynne å trene i morgen. Så har du trent i 4 måneder når dette gjelder. Det har vært bra. Også kontrollteam i hånden. De fleste som skal til kontroll, du skal til kontroll om 6 måneder, du skal få et brev i posten. I stedet for å få den timen. Da må jeg altså planlegge på en helt annen måte. Det er man ikke god på. Det er de som får til dette her, og det er mange som har fått det til, de lykkes. Ekstrem flaskehals, det er en så stor variasjon i, her har vi stor legekapasitet en uke, og her har vi plutselig og masse sykepleiere. Så det er utrolig dårlig korrelasjon mellom antall av de ulike yrkesgruppene til stede. Det kan man også gjøre noe med. En annen type flaskehals er at man sitter et eller annet sted her, og så sender man pasienter videre inn i et system. Med veldig her står det 212 som skal avbilde ulik ressursbruk inn i en eller annen telefonkiosk der nede som er alt for trang, i stedet for å dele dette opp. Og det kan hende det koster deg en eller annen enkel stilling for å få til dette her, men den tjener du fort inn. Det er en god investering.
Og det vi ser at det skal ikke så veldig store tiltak til for å bedre kapasiteten. Det ene altså langsiktig planlegging. Og vi har nå holdt på i 1,5 år med å si at legelister skal være 6 måneder frem. Det er ikke mulig. Den som får til det kan søke om forskudd på Nobelprisen i legeplanlegging. Men samkjøring av planen for leger og sykepleiere, det er viktig. At man har en noenlunde lik profil på det, det mangler mange steder. Lengre økter med samme type arbeid og samme lege. Det kan være smart at de tunge pasientene tar det for lønns og setter av en god time til hver. Og så har du kontroller, så du vet bare tar en halv time etterpå. Altså det å sortere litt i dette her, det ser ut til å funke. Og veldig mange som får det til sier, jøss, det er jo mindre stressende nå, og vi gjør 20% mer enn før. Så det er altså ganske enkle prinsipper vi jobber etter. Her har vi et annet, og det, tilbake til dette bit for bit. Her ser vi altså en hjerteavdeling som gjør ultralyd av hjertet, hjerterytme og sykkeltesting, og så har de en kø på 925. Så sier vi, hva kan vi begynne med i morgen klokken 8.15 når vi har hatt denne samlingen? Kan vi komme i gang på mandag, folkens? Yes! Vi kan komme i gang på mandag med disse her rytmegreiene, for der har vi i hvert fall ikke noe flaskehals. Når du får ut de, så går i hvert fall køen ned til 1630. Om du ikke gjør noe med det andre, så har du begynt. Og det å komme i gang og få en positiv tilbakemelding er veldig, veldig viktig i disse miljøene. Og det er sånn vi gjør det. Vi prøver å finne hvor raskt kan vi komme i gang med en eller annen liten bit, og så starter vi der. Og så måler vi ventetid, og når den der begynner å kurve litt ned, så gir det veldig, veldig god tilbakemelding og god energi. Vi lykkes. Og så vet vi at noen av de resultatene vi oppnår så langt, der er det noen som har tatt et krafttak, noen jobber litt hardere, så går det litt tid før vi ser hvordan vi også skal jobbe litt smartere over tid, for det er viktig. Det er ikke mulig å jobbe knallhardt alle steder her. Jeg skal vise dere, jeg får lov å, de avdelingene som jeg har navn på her, har jeg lov å omtale. Vi begynte på fordøyelsesavdelingen på Ahus i juni 2014. Da hadde de gjensnittlig ventetid på 306 dager. Det er jo en stund, det. Og så ser vi at det hadde utviklet seg litt over tid. Så står vi da i juni 2014, og så ser vi at de da hadde ca. 2000 pasienter på venteliste, hvor mange hadde ventet lenge. Og så visste vi at så kommer det en liten sommerferie her, den hadde vi ikke tenkt å blande oss opp i. Så det stiger litt, og så regnet vi ut hva har vi i august. Og så sier vi, skal vi tørre å selge det målet, folkens, at vi er ferdige til juni 2015, og da gispet man. Ja, så vi sier det, og klarer vi 80% av det, så går det bra. Men her ser dere hva de fikk til. Disse røde søylene her viser at de har prestert bedre enn det. Fordi underveis så fant de på stadig nye ting. Og det å finne på, som også han fra Nederland sa, forenklinger og ta bort ting som er unødvendig å gjøre og lage plunder og heft, det skaper en enorm positiv bølge. Og da ser vi hvordan det gikk med ventetiden deres fra 306 til 61 dager nå. Og de kan klare ned på 40-tallet i løpet av nær fremtid. Et viktig mål for oss, det er å se på hvor stor prosent av ressursen bruker de. Her ser vi et tenkt eksempel. Man kan i teorien gjøre 110 konsultasjoner på en uke, og så gjør man 86, da har du brukt 78%. Det målet vi har etablert, og det målet vi hver uke. Og da ser vi hva som har skjedd med en enhet. Første halvår 2014 gikk det sakte, men sikkert ned. Så begynte vi å jobbe litt med de, og nå ser vi at nå er de faktisk oppe på 90%. Nå klatrer de bit for bit opp på en bedre ressursutnyttelse. Dette gir positiv tilbakemelding. Nærmere med slutten, et annet viktig bilde her er, det altså situasjonen fra en avdeling hvor de har folk som ventet i 3 år, så er det så 1093 dager, det er jo litt tid det. Så sier vi det at hver uke skal dere booke inn de 30 som har ventet lengst. Det er ikke lett. Jeg har enda ikke skjønt hvorfor det er så vanskelig, men det er kjempevanskelig. For det greier vi ikke. Men jeg har sagt at de 30 skal du ta, og det blir 6 for dagen. Sant? Delt på 5 dager skal du klare 6 hver dag. Og så er det i snitt sånn at de bruker 5 minutter på hver, så det skal være en halvtime hver dag. Så da sier de at nå kommer neste mandag, hvis du ikke booket de 30 forrige uke, så kommer jeg opp og kikker på hva du bruker halvtime dine til. For det skal vi kunne få til. Det er mulig. Men her ser dere at noen får det til, og dette er fra den samme avdelingen, og da går også ventetiden ned. For det er jo disse som har ventet i årevis som bidrar til de skyhøye ventetidene. Poenget er at vi finner en eller annen liten bit som begynner med, og så sier vi at dette gjør vi i hvert fall hver uke fra neste uke av. Men det er vanskelig. Det er ikke lett. Vi har ikke klart å få dette til alle steder, men der hvor de får det til, virker det. Dette har med ledelse å gjøre. Vi snakker mye om 100% ansvar. Det første vi må sjekke ut er om den som er leder på avdelingen, har du skjønt at du har 100% ansvar for din avdeling? For vi har skjønt at du ikke har kontroll over alle innsatsfaktorene dine. Men du skal begynne med det du har 100% ansvar for, og når vi ser at du gjør noe med det,
så skal vi gå opp i systemet og si at her trenger denne lederen bistand, han trenger en beslutning som han ikke kan ta. Du skal begynne med det du selv har kontroll på, og det er veldig få som har skjønt hva 100% ansvar går ut på. Hvis du ikke har skjønt det, så skal du heller være god doktor eller sykepleier, synes jeg. Men det jobber vi mye med. For de fleste sier, ja, hva vil direktøren gjøre med dette da? Det er ikke det man begynner med å spørre, hva vil du gjøre med dette? Og det kan gjøres utrolig mye. Og dere ser det at den der L-en der, den er det viktigste, ledelse L. Hvis den er null, vet dere hva 10 opphøyd i null er? Det er 1. 1 million opphøyd i null, det er også 1. Så hvis L-en er null, så skjer det ingenting. Men hvis L er litt større enn null, så kan vi begynne å jobbe med den L-en, og så skjer det noe. Og resultatene kommer, vi må ha tålmodighet, men det kommer over tid. Virker dette da? Ja, her har vi hjerteavdelingen på Ahus, hvor vi begynte i januar i fjor. De var verst i Norge, nå er de på 47 dager, og vi har begynt å regne ut fremover også. I neste uke er de på 39. De gjorde altså 34% mer i 2014 enn i 2013, så de har begynt å utnytte ressursene bedre. Lungeavdelingen har gått fra å være verst i Norge til å bli 52. De har også gjort mer. Her ser vi nevrologi på Vestre Viken, som var verst i Norge med 208. Nå er de ned på 58 eller noe sånt, og nærmer seg topp 3 i Norge. Og de er en av de som sier at vi har det jo bedre nå enn vi hadde det før. Og dette er fordøyelse på Ahus, som er bakkerekorden vår så langt, fra 306 til 61 på et halvt år. Det er ganske kult det, det er sånn Vikersund-rekord. Helt til slutt, dette henger sammen med ledelse og teamarbeid. Og det må vi jobbe med. Og det er altså regelmessig, det er ikke sånn stikke innom ledelse. Jeg er leder hver fredag fra 9 til halv 10. Det er noe du er hver dag. Og det vi krever er at de hver uke skal sette av et kvarter og snakke sammen lege, sykepleier og merkantil. Hvordan gikk det i forrige uke? Hvordan kunne den onsdagen i forrige uke gå sånn? Og så hva gjør vi for å unngå en ny onsdag av den typen? Og det kreves trening. Det er ikke noe quick fix. Altså. Enten du driver med individuell sport eller lagidrett, så kreves det trening hver dag. Det er ingen som kan si at nå har vi trent i 4 måneder, så nå er vi klar for OL 2016. Det går altså ikke. Men vi er jo kjempegode på trening. Og hvis vi får disse miljøene til å bruke noe av det de bruker hver dag i klinikken, og hver dag i samarbeid på operasjonsstuen, inn i det og så diskutere drift og samarbeid om drift, så blir dette kjempebra. Og vi gleder oss vanvittig til å fortsette. Nå skal vi inn på 8 nye enheter til høsten, tror vi. Siste sitatet mitt kommer fra Albert Einstein. Takk for oppmerksomheten.